Ja, godt folk, da sitter jeg her igjen i min egen stue, og klokka er 7:45. Og det er tirsdag 19. desember 2017. Og vi nærmer oss faretruende jul. Jeg sitter med denne MacBook på fanget mitt, så det blir kanskje et litt urolig bilde innimellom. Men jeg har det i hvert fall ja, skal vi se, i dag er det tirsdag, og i går mandag morges så tok jeg og vasket håret, så det er ganske nyvasket, sånn sett. Og vel, ja, tirsdag, så er det bare noen dager igjen, og jeg hørte på radioen og tidlig i morges. Jeg har da min DAB-radio på om natta, og da når jeg våkner så hører jeg dem prater, og da snakket de om det her problemet som vi står overfor i årets jul, og det vil si at julaften havner på en søndag. Og da kan det være problemer å få handlet hvis man er nødt til å handle. Noen utsetter en del julegaver også til julaften, og går om formiddagen og kjøper inn de gavene de ennå mangler. Men det kan by på problemer, for at akkurat søndagsåpen er det mange som ikke har den søndagen akkurat den 24. desember 2017. De har hatt søndagsåpne butikker i lang tid i helgene før, men akkurat den dagen så har de bestemt seg for at nei, nå skal vi holde stengt. Så er det noe du mangler av julegaver eller andre ting, som kanskje melk eller noe annet som du absolutt må ha til julaften og juledagene, første og andre juledag, som faller på mandag og tirsdag. Så det er ikke før på onsdag at du får mulighet til å handle igjen, hvis ikke du da har en kiosk du kan stikke innom, eller en bensinstasjon som kan hende har åpent akkurat i de dagene. Vel, nå vet jeg ikke, for min egen del er det ikke det noe større problem akkurat så langt. I hvert fall, jeg greier meg med det jeg har, enda jeg kan nok tenke kanskje å kjøre enda en tur på butikken og handle litt. Vel, jeg oppdaget i dag når jeg skulle ta tablettene mine, som jeg tar om morgen, kveld, middag og kveld, så hadde jeg glemt i går kveld å ta de 2 tablettene med denne medisinen her. Skal vi se, og jeg visste den, ja, sånn noenlunde. Det er da om kvelden jeg tar 2 sånne, og det hadde jeg glemt i går, og det har hendt den siste tiden at jeg har gjort det. Så derfor målte jeg blodsukkeret i morgen klokka 6:16 cirka, og da visste den at det var 9,7, noe høyere enn hva det normalt har vært. Jeg har vært ned i 6 og i 5, noe de siste dagene og sånt, og det har vært ganske stabilt sånn sett. Men det har ligget på rundt 7 og 6 når det gjelder blodsukkeret, og det skal visst ikke være så altfor galt i hvert fall. Men jeg har da holdt meg til litt grønnfôr, til ja, brokkoli og hva heter nå den hvite der, med de her rosettene og sånt. Noen ganger står det stille i hodet med navn. Jeg håper å si kålrabbe, men det var det ikke. Blomkål heter dem. Og litt sånn salat, bladsalat og sånt som jeg tar og spiser, og sånn her ost sånn, ja, på glass, og hvitost, og ellers nå har jeg kjøpt på mandagen når jeg handlet, da kjøpte jeg tomater og sånt, og har en god del av det. Ellers så oppdaget jo jeg på søndagskvelden, eller ettermiddagen på dagen, at lyset i kjøleskapet hadde sloknet, og jeg tenkte nå har vel også hele kjøleskapet røket, et ikke helt nytt kjøleskap jeg har, som jeg vel fikk kjøpt i Lakselv hos noen for en del år siden nå. Men jeg kjøpte da altså måle
sånn der temperaturmåler, og det de hadde eneste på butikken var en sånn der inne ute som jeg også har her i vinduet, der som stikker ut av vinduet og måler temperaturen ute og innomhus her. Og nå visste det seg at når jeg målte både inne i kjøleskapet, så var det 2,5 plussgrader. Og inn i fryseren minus var det 29,4 eller 5 eller der omkring. Så det var jo ganske normalt, tror jeg, når det gjaldt et kombi-kjøleskap med en frysedel og et kjøleskap. Og jeg har jo nettopp der kjøpt også en liten fryseboks på 100 liter der omkring. Så da skulle jeg være vel berget. Så jeg slapp å, jeg ringte til Aksel til det her butikken der, som nå har gått over til å hete Power, og lurte på om hvordan det var å skaffe kjøleskap og få kjørt det ut hit. Vel, det kunne være noe problemer nå, akkurat like før jul og i romjula og sånt, men det skulle det la seg gjøre. Nå vet jeg ikke hva de tar seg betalt for, om man kjøleskap hit ut fra Aksel og hit, men må man vel betale for det. Vel, det ble i hvert fall ikke aktuelt for min del, så da redda jeg både julemat og pålegg og det ene med det andre, i hvert fall nå i jula og sånt, og slipper å tenke på de bekymringene. Så det var jo en letteste, om det er så bra å spise disse eller mandarin, eller hva når jeg har kjøpt en pose med. Det er ikke så bra å spise dem, men jeg spiser kanskje en om dagen, eller av og til innimellom en og annen dag, en sånn. Og derfor, så det skader nok ikke, sånn med tanke på blodsukkeret, som jeg nå må passe meg for i stor grad. Vel, nå i disse morgener, jeg har liksom nå de siste dagene, eller flere dager nå fremover, så har jeg våknet i denne til nå klokka, ja, den er jo snart 8 nå, men normalt så har jeg våknet til 4, halv 4, eller ikke så tidlig, men når klokka er passert 4 og sånt, og da har jeg begynt å stå opp for at Bilbo skal ut, og jeg må også en tur på toalett og sånt. Så det har vært ganske tidlig oppe de siste dagene. Det er ukene også, for den saks skyld. Og så har jeg da holdt meg våken til sånn 8, 9, 10 tiden, og så har jeg gått og lagt meg igjen. Og så var det noen timer, og sånn har nå dagene gått med litt soving innimellom på dagtid, og litt mer våken sen på kvelden igjen, for så å sove noen nye timer. Så det ble blitt opp og ned av senga og sånt. Og da bruker jeg det her, jeg har en sånn, jeg vet ikke om du får se den her, der skal det styre på den, da har jeg en sånn trimsikker, som jeg da trår litt på. Men de siste gangene jeg har tatt på den, så kommer Bilbo, han liker visst ikke den lyden som kommer fra den når jeg tråkker, og sånt, og blir ganske forvirret, og står og litt og bjeffer, og står med store øyne og ser på hva som foregår. Jeg er ikke helt trygg på den lyden som kommer av den. Det er jo ikke rare lyder, men han er skeptisk til alle lyder sånn sett. Så han roer seg ikke helt, og derfor blir det ikke tråkket så mye om gangen, så han ikke blir helt forstyrret av det. Men han venner seg nok til det. Det har jo gått greit i flere uker. Jeg holdt på å tråkke uten at han har brydd seg om det, men det er spesielt de siste dagen han har blitt opptatt av den lyden og lurer på hva det jeg holder på med, og synes det er rart jeg sitter der og tråkker og styrer og steller, og han hører lyden av hjulet som går rundt og sånt. Så derfor har jeg ikke tråkket så mye, så jeg vanligvis bruker å tråkke kanskje i 10 minutter, i hvert fall et kvarter noen ganger. Men nå blir det liksom noen få minutter om gangen, så må jeg liksom stoppe opp, så han får dra på soverommet og slappet av.
Så sånn er det blitt. Ellers så sliter jeg litt med den her merket på, jeg vet ikke hva det er. Det her de har jo en sånn funksjon jeg tar og trykker på. Så finner at kan ta Sofie, og så kan jeg ta sånn skjermbilde og ta markøren over skjermen og sånt, og så måle ut et område, men nå ser det ut som at jeg ikke får det helt til. Det har nok dette med tremor, at jeg skjelver på handa samtidig jeg skal dra markøren over og lage et utsnitt av bildet. Så det sliter jeg en del med, også av og til med disse knappene og sånt, og trykke på dem og få dem til å fungere der og da. Det tar noen ganger litt mer tid enn vanligvis. Så det er en del sånne små tekniske problemer som ikke er akkurat helt egne for oss med det her essensielle tremor. Nå sendte jo jeg en kopi av denne legeattesten fra Elverum sykehus, hvor jeg hadde fått konstatert diagnosen essensiell tremor, familiær sådan, som var sendt til min fastlege i Nord-Odal på Sagstua, men som jeg av en måte ikke ble fulgt opp, for at han sluttet som min fastlege, denne karen, den gangen en måned etterpå, eller noe sånt, i mai var det vel, så da gikk vel det en halvannen måned etter at han hadde fått denne skriftlige dokumentasjon på at jeg hadde fått diagnosen, også anbefaling på hvilke medisiner jeg skulle da bruke i forhold til å dempe ned skjelvingen. Nå er det lite, eller ingenting med å si, jeg har brukt noe for flere år siden, var det 2004, jeg var på legesenter på Statelle, hos samme lege som min mor gikk hos, eller går hos, og fikk også noe sånn som skulle dempe denne skjelvingen. Men det viste seg at de tablettene jeg fikk, de hadde liten eller ingen virkninger, for merket ikke jeg noe til det, og nå her i høst eller til, så fikk jeg noe medisin av fastlege, eller ikke fastlege, men han som vikarierte for min fastlege, men det viste seg at de tablettene var såpass sterke at jeg ikke kunne kjøre bil. I hvert fall stod det på pakningen, og legen også sa at jeg måtte la være å sette meg bak rattet, og når jeg leste nærmere så tok det kanskje et døgn eller to før visningen gikk ut av kroppen med de tablettene. Så jeg måtte ha ventet et par dager etterpå før jeg kunne sette meg bare bak rattet og kjøre bil, etter at jeg hadde tatt en eller flere av disse tablettene. Så derfor leverte jeg tablettene tilbake på apoteket, som man skal gjøre med sånt, og har ikke forsøkt å bruke noe mer av noe medisin for denne skjelvingen. Så jeg får nå bare greie meg uten tabletter. Det verre det jo med den diabetesen som jeg må ta medisin for å holde det blodsukkernivået nede og sånt, men det har nok gått sånn forholdsvis greit så langt, og hva opplever jeg det? Vel, om et par dager, da skal vi se det tirsdag 19., den torsdag 21. desember, så har jeg ny sending med Valerius sin lille sofakrok, den siste før jul, og den sendes via Radio Nordkapp, og du går inn på sidene til Radio Nordkapp og trykker på lyd, og så får du da oppsendinger som går mellom klokka 19 og 20. Og det blir en times tid med variert musikk denne gang. Jeg tror i all hovedsak så er det mest som julemusikk jeg har valgt å spille for anledningen så nært opp til jul. Og dagen etterpå, på fredag, så fyller jeg nå, hva er det, jeg håper å si 69 år, men det er vel 66 år jeg blir da, så langt jeg vet. Så da roter jeg vel litt med hvor gammel jeg er. I siste år har jeg holdt meg til 65, men nå blir det et år mer, det blir 66 år. Vel,
det var litt sånn små pusher og tanker rundt det ene og det andre, om disse hverdagslige ting for min egen del. Og det er ikke så mye mer jeg skulle ha sagt i denne anledningen. Nå har jeg snakket i 15 minutter, så det får vel holde for denne gang. Så kan det bli noe mer senere. Jeg ønsker i hvert fall alle riktig så god jul. Og kanskje benytte anledningen til også å si riktig godt nytt år. Men det er nå enda en stund til det da. Så fortsatt fin dag til deg og dine, hvor enn du måtte være.